Har Hugo Vetlesen et par dager igjen til kamp mot Lillestrøm. Hvordan kjennes kroppen nå fredag før kamp? Veldig bra. Vi har fått trent godt og hatt en ny treningsuke. Vi har ikke vært bortskjemt med det i løpet av denne korte våren, så vi har trent bra, og så er vi klar til kamp mot Lillestrøm på søndag. Cupfinaletapet er lagt bak oss, men er det noe revansjelyst å spore i spillergruppa nå? Ja, veldig. Vi merket at det var tungt selvfølgelig å tape den cupfinalen, men det gir oss litt ekstra gnist til å jobbe enda hardere og enda tøffere for at vi skal ha en god kamp på søndag. Lillestrøm er et bra lag. De leder ligaen. De er en kamp mer spilltrekk nok, men 6 poeng foran. Glimt har fortsatt ikke tapt i Eliteserien, men tapte 4-1 her ute i kvartfinalen i cupen. Så det er et lag dere kjenner godt og har litt overtaket på. Ja, det kan du si. Jeg har vært imponert over Lillestrøm etter de hadde en cupkamp mot oss. De har tatt virkelig steg, og de har sett ut som et veldig bra lag, så vi må være på stasjon fra første minutt, og da er vi avhengig av de på tribunen, alle sammen, at jo flere, jo bedre, og det trenger vi å ha en gul vegg bak oss som heier oss fram og heier på laget, så det er noe vi trenger. Ja, det går fremover med billettsalget, men hvor viktig er det for deg og resten av laget at Aspmyra er fullsatt og at alle kommer hit og ser Glimt i Eliteserien? Nei, det betyr veldig mye å få den elektriske stemningen på Aspmyra. Den har vi hatt i Europakamper, det har vi hatt i cupen, og så får vi håpe at i seriekampene så bare banner det på seg, både med 16. mai som kommer og allerede nå på søndag. Så det er ekstremt viktig for oss, og håper at vi kan levere opp til en god prestasjon. Du nevnte at Lillestrøm har tatt steg siden dere møtte de her i mars. Forventet du et annet type Lillestrøm-lag enn det som var her 20. mars? Ja, de har med selvtillit. De har fått gode resultater, og jeg synes de har spilt også bra. Så vi må være klare på at Lillestrøm kommer til å være en bedre utgave av dere selv. Og så får vi også at vi har tatt steg siden da. Og så det er to bedre lag som kommer til å møtes. De slo også Molde borte da, så det er ikke sånn at de bare har tatt poeng fra de lagene lavt på tabellen, så det er et bra lag det her. Ja, klart, og det er all respekt til hvordan måten de jobbes på i Lillestrøm. Det har vært jobbet godt i flere år, og så får vi ha den gissen og den energien som skal til for at vi tar det i vår favor da. Lugget bittelite grann for Glimt i det siste, med 3 tap på de siste 5 kampene. Men samtidig her hjemme på Aspmyra så er det 20 kamper siden forrige tap, så Aspmyra begynner å bli et fort nå. Ja, det er jo målet vårt. Vi skal ha prestasjoner som spesielt på hjemmebane, der hvor vi er bak våre fans. Det er det som betyr noe, at vi presterer så godt som mulig, både på hjemme- og bortebane. Men det er klart at vi har en ekstra fordel med å ha det lille fortet Aspmyra. Jeg ønsker vi lykke til, og en siste oppfordring til de som enda ikke har bestemt seg for å gå på kamp på søndag. Kjøp billett, kom og hei på oss!